Hi, my name's Angelina Jordan, and I'm 9 years old, and I have written a book whose name is Between Two Hearts. Me and my grandma have illustrated the drawings, and I love to sing, and I'm barefoot when I sing on the stage. In this book, you'll see why. Angelina, du synger ofte barbeint. Hvorfor gjør du det? Jeg har skrevet en barnebok om det. Ja, om at du synger barbeint? Ja. Hva handler den om utover at du barbeint når du synger? Du kan lese den. men den heter Mellom to hjerter? Ja. Men du kan si litt av historien? Ja, det handler om en jente på gata som jeg fikk en stor inntrykk på henne. Så, ja. Hun gjorde inntrykk på deg? Ja, for hun var barbeint. Ja. Hun veide folk på gata. Og det ble til en bok som da din bestemor har illustrert?
Verden veldig rar. Akkurat der og da følte jeg at døra mi I hjertet åpnet seg, og at det ble fullt med masse lys. Det var som det fantes fra jord til himmel en trapp. Jeg klatret opp trappen. Det å kunne gjøre noe for et annet menneske var så stort, vanskelig å si akkurat.